Mandag. Spiser potetgull i går, så er jeg veldig hoven i ansiktet og i hendene, men det går over etter hvert. Så denne uka har jeg en plan om å spise det jeg har hjemme. Fordi dere som har følt meg lenge, ja, dere vet at jeg liker å få tømt skapene en gang iblant. Nå har jeg handlet inn til de her ukes måltidene lenge siden jeg fikk den her, siden etter nyttår. Ikke hver uke da, selvfølgelig, men veldig, veldig ofte. Men det er jo alltid sånne ting som blir igjen, som der man ikke bruker absolutt alt. Det er ikke sånn super mye i kjøleskapet, men det er i det er jo egentlig ikke så mye her. Men det er typ sånn ris, pasta, av de lasagneplatene som jeg kjøpte forrige uke. Jeg vet ikke, det er bare jeg vil bruke litt om. Så må jeg bare vaske, altså, og da glemte jeg av å vaske ovnen. Så det må jeg gjøre, og så må jeg lage meg litt frokost. Tenk, jeg begynte å spise frokost igjen. Sjukt. Nå er jeg ferdig, og jeg har gjort en stor feil. Huge mistake. Jeg sa jeg ikke skulle ha det med. Sorry hvis dere ikke hører meg. Da jeg ikke skulle handle noe, skulle bare innom butikken for å kjøpe brød og majones. Handla for over 400 kroner. Det er det som er når man ikke har med noe handleliste, eller er sulten, som jeg også er. Men på denne kanalen så deler vi ups and downs. Så dere, det er så mange som er sånn, å du er så flink, du er så flink, du er så flink. Nei, ikke det. Det er bare fordi at som regel så snakker jeg bare om de gangene jeg gjør det bra. Og jeg måtte ta en pose. Herregud, jeg bare baller det på seg. I'm home. En av tingene jeg kjøpte var en ny saft for snart fri. Nå har jeg drukket mandarin madness. Snart tom. Likte den veldig godt som referanse hvis du har smakt den. Her er en nyhet. Cloudy apple. Nå gjorde jeg en veldig rar ting og tok vann først. Det bruker jeg aldri å gjøre. Nå er det eplegodter. Nam. Så nå skal jeg først bestemme for hva jeg skal spise, og skal ikke lage det. Så bestemmer jeg først. Se hva jeg har råd til. Og så skal jeg dusje, og så skal vi lage maten. Nå sitter jeg med veldig skummelt lys. Jeg har bare spist. Laget på sofaen, chillet. Jeg er så sliten. Det er sånn nesten hver mandag. Oi, jeg fant et veldig langt hår på leggen min. God morgen. Her står jeg og lager kaffe. Tirsdager er jeg alltid så trøtt fordi at jeg trener såpass mye som jeg sa i går på mandager. I dag hadde jeg en litt sånn flytende plan. Enten færre trene hvis jeg ikke var så veldig sliten i kroppen. Eller vask, i hvert fall vask dusjen og vinduene. For jeg ser at nå er det sol, og da er de skjetten. Og jeg er veldig sliten i kroppen, og det frister lite å trene. Så jeg skal ta vask, og så tror jeg jeg skal vaske litt klær, satt på en maskin, og ja, rydde litt og sånn. I dag skal jeg faktisk til legen og ta blodprøver. Jeg skal se, sjekk om jeg har noen. Bare se hvordan det står til med vitaminer. Jeg skal også se om de kan sjekke stoffskiftet mitt. Bare litt sånn, en liten helsesjekk. Så jeg tenkte å vise dere litt, for på søndag fant jeg ut at jeg skulle endre kapselgarderoben min. Jeg har jo kapselgarderobe. Hvis du ikke vet hva det er, google it. Så egentlig så har jeg suttet meg sånn at jeg skal ha hver kapsel i 3 måneder. Så egentlig så skulle jeg ha denne kapselen ut mars. Men nesten hver gang jeg kledde på meg så bare, og så leier jeg klærne. Så har byttet ut litt ting. Litt sånn her lysere ting. Den er så fin. Og så 2 singletter, for det har jeg ikke hatt. Jeg kun har de her genserne. I tillegg til at jeg tok ut de varmeste våttene mine. Det føles litt som at jeg har litt nye klær, fordi nå har ikke jeg brukt de klærne på lenge. Jeg vet jeg sier det her ofte, men jeg tror grunnen til at det er rotet her hele tiden er fordi jeg egentlig har mer ting enn jeg trenger. Jeg må begynne å vurdere noen av tingene mine om det. For ting har, det er masse, mange av tingene mine som ikke har en plass å bo. Det er da det blir rotet. Da jeg kjøpte cottage cheese i forrige uka, noe som er lenge siden jeg har kjøpt, så kom jeg på hva jeg brukte å spise før, og det var cottage cheese med enten dansk salami, eller røkalaks, og det kjøpte jeg i går, sånn at jeg kunne spise det. Så her har vi også agurk på, men hvis du ikke har prøvd det, det er
så godt. Så i dag startet jeg dagen med masse proteiner. Jeg vet jeg snakker om proteiner hele tiden, men jeg gleder meg sånn skikkelig. Det er så lenge siden jeg spiste her. Så nå har jeg, sorry lyden i bakgrunnen, det er oppå, nei, vaskemaskinen. Nå har jeg vasket dusjen, doet, vinduet på badet, vasken, og it's a task, fordi at det er et veldig gammelt bygg. Både dusjen, doet, vasken, alt er veldig gammelt, og det kunne ha vært gjort bedre ting her. Sånn at jeg synes det er vanskelig å vaske. Det er derfor jeg hater å vaske denne dusjen. Det er ikke sånn at jeg hater å vaske dusj generelt, det er denne dusjen. For det er jo, som dere kan se, sånn her brun, masse kriker og kroker imellom her. Så nå har jeg faktisk gått over med Q-tips i noen av de her silikon... Plassen der alt av såpe bare samler seg og samler seg og samler seg. Umulig å komme frem til med en tue eller papir eller uansett. Så nå gjorde jeg det med kutt. Oi, jeg har støvet på hendene. Hvorfor er det? Vært hos legen, tatt blodprøver. Det var en vikar før hun, som er fastlegen min, har gått ut i mamma-permisjon for baby. Så hun var skikkelig hyggelig, hun her. Hun var sikkert ikke så veldig mye eldre enn meg, og det er veldig deilig å ha noen som ikke er sånn super, super gammel. Takk for god tilbakemelding på forrige ukes vlogg. Det er veldig artig. Jeg er i en veldig periode der jeg selv ser på veldig masse vlogger. Man merker veldig godt hva det er jeg ser på selv på YouTube, for da har jeg lyst til å legge det ut selv. Men jeg synes ukes vlogg er så greit. Jeg vet ikke hvorfor, men det er litt sånn... Blir litt sånn... Jeg føler i hvert fall at det jeg vil med de her videoene er at det skal være noe koselig, noe du kan bare se på en underholdende. Kanskje du lærer noe, hvem vet. Men det er ikke det som er hovedfokuset. Det er at det er en koselig plass på internett med videoer som så dere kan se når, enten når man er i godt humør, eller vil bort fra egen hverdag, eller vil bare ha en liten edition, eller uansett. Jeg håper det er det. Dere får ut av det også. Som dere vet, så sitter jo jeg i det her hjørnet her. Når jeg... Ja, egentlig når jeg gjør alt. Dette bordet er litt for så rotat, synes jeg. Men, nå når det er lysere, og jeg vil ha med meg litt mer av dagen, så liker jeg egentlig å sitte... Jeg har tidligere flyttet bordet litt når jeg legger inn. Men det jeg tenkte, ha litt lyst til å flytte bordet helt under vinduet, og så... ha stolen sånn at jeg ser ut. For da får jeg inn lyset, ser liksom... Ja, jeg sitter ikke gjemt i det hjørnet der. Og da føler jeg også jeg får mer plass. Det blir ikke litt plass der og litt plass der, det blir masse plass der. Først jeg skal gjøre er å ta kaffekoppen. Jeg er skikkelig kaffehumør i dag. Sett den her. Så kan jeg sitte her. Herregud, med drit er jeg her. Nei, se du! Se! Nå må vi hente kaffen igjen, det er det viktigste. Å, herregud, så deilig! Foundation og pudret mitt passer ikke. Jeg er alt for bleik. Kle på meg. Nå skal jeg bare tisse. Ta på meg øredobber og litt sånn jewelry. Så skal jeg få på jobb. Så vi ses i hvert fall i kveld når jeg er ferdig hjemme fra jobb. Bare så med en gang jeg kom inn at jeg likte det her nye setup her. Jeg liker at bordet står inntil. Veldig rolig. Jeg lurer på om det er mange som har litt sånn her korona-frykt. For det er roligere enn det bruker å være. Men nå skal jeg lage meg mat. Og så skal jeg se på I lomma på Silje. Og i dag er den Ellen Elias, og jeg gleder meg veldig. Jeg glemte å filme hva jeg spiste, men det ble en litt sånn rar sammensetning. Fordi, som sagt, så ville jeg jo spise det jeg har i skapet. Det var litt mindre enn jeg trodde. Jeg trodde seriøst jeg hadde mer. Så det ble spaghetti, avokado, rødløk, agurk og ketchup. Men det var godt med spagetti da. Craven er skikkelig carby. Til dessert var det litt... Jeg vet ikke hva den heter, men det er en sånn... Jeg vet ikke om den bare heter proteinrik
yoghurt. Det er en sånn stor boks fra Tine. Lurer på om det er pasjonsfrukt. Veldig, veldig god. Og en proteinshake med mandelmelk. God morgen! Det er så deilig at det er lyst. Da jeg stod opp klokka 7, så var det lyst. Så det blir nok litt mer rydding og vasking i dag, faktisk. Så nå jeg klar til å ha time. Ta med meg en bar, så jeg bare spiser på veien. I dag jeg ikke en veldig sulten morgen. Så på dagen der jeg ikke spiser, enten ikke spiser noe, eller spiser veldig lite på morgenen, så lager jeg meg heller en litt større lunsj. Også kalt brunch. Brunch. Her har vi brødskiv med litt rømme, laks, eller er det ørret? Jeg husker ikke. Og gurk. Og YouTube. Jeg hadde jo egentlig meldt meg på bodybalance i kveld, men nå fikk jeg melding hos en på jobb som hun som skal ta over for meg i kveld, at hun er syk. Og jeg sa til henne at jeg kunne jobbe hennes vakt hvis hun fremdeles var syk, så nå fikk jeg melding hos henne. Det var jo veldig dumt, for da kunne jeg jo ha trenet på jobb. Jeg tenkte i dag sånn, yes, i går brukte jeg ikke noen penger, men jeg gjorde det fordi jeg var hos legen. Men jeg hadde ikke noen mat da. Sånn, klar til å få på jobb. Jeg må vaske håret i kveld eller i morgen. Skulle jeg egentlig gjøre det i dag? Vi ses ikke før i kveld, når jeg ferdig sent. Hjemme, jeg så sulten at jeg kvalm. Jeg sikkert veldig hangry, så hvis det skjer en minor ting akkurat nå, så kommer jeg til å klikke. Og er det kvise på ryggen? Au. Jeg er så sulten. Jeg kan ikke huske sist av alt det her skjøtt bare på en kveld. Vi ses i morgen. Jeg har tirsdagsfølelsen nå, for jeg jobber som regel bare sent på tirsdagen. Og det er onsdag. God natt. God morgen. I dag er det torsdag. Det snør, og jeg er trøtt. Som vanlig. I dag er det en sånn sulten morgen, så jeg tror faktisk jeg må spise. Hjemme fra gruppetime. Mens jeg hadde den gruppetimen, så fikk jeg mail om at alle gruppetimer er avlyst. Så blir det litt kortere dag i dag enn jeg trodde. Vi får se hva som skjer. Jeg er veldig gira på å trene. Så jeg har veldig lyst til å fære og trene, så jeg lurer på om jeg skal ha med meg treningsklær og fære og trene når jeg er ferdig på jobb. Fordi at senteret ikke stengte på gruppetimene. Jeg setter dere der. Jeg kom til å tenke på en ting. Nå jobber jo jeg med sminke. Jeg jobber i en butikk. Jeg jobber på Vita. Hvis du ikke har fått det med deg. Folk prøver jo å teste ut og sånn her i butikken. Og det er så mange ganger, altså sikkert minst en person nesten hver dag, som hvis de skal prøve, sånn som for eksempel, nå har jeg litt concealer her. En concealer skal dekke godt. Og for å få mest mulig dekk, så må du dytte på, og så vidt gni noe. Hvis du skal gni, så skal du være lett på handa, men gjerne litt sånn her gni og dra, eller dytt bevegelse. Men det er og spesielt folk som er sånn 35 pluss. Fordi de har egentlig ikke lært seg sminke. De har bare sminket seg, og så blitt eldre, og så har de som er på min alder og ned, de har lært seg sminke fra de var yngre, og hvordan de faktisk skal gjøre det. Men de prøver en concealer, og bare sånn, de gnir alt de har, så lenge som absolutt mulig, helt til concealeren er borte. Og da sånn, jeg skal gjerne ha noe med litt mer dekk. Og da bare, det er litt vanskelig å finne en fin måte å bare sånn. Men nå er det jo sånn med concealer da, at hvis du dytter det på og ikke gnir, jo mer du gnir det ut, jo mer vil den forsvinne. Så man må jo helst dytte på. Det er så logisk! Concealer, eller foundation, eller egentlig ingenting skal gnis, for du kan ikke gni noe hardt på huden din. Stakkars huden, hvis det er sånn du gnir på den. Jeg har en skikkelig dårlig huddag i dag. Jeg tror, hvis jeg kommer på det i kveld, nå sier jeg det høyt, så det kan jeg gjerne huske det, så har jeg lyst til å vaske børstene mine, for det kan, altså, det begynner å bli en stund siden. I dag er den store dagen for endringer, men sånn er det vel for alle. Dere satt sikkert på forrige klipp, når jeg bare, kanskje jeg skal trene i kveld. Dere bare sånn, så nå er alt stengt treningssenter, så jeg får ikke trene. Men det betyr at jeg kan fære på et kurs som jeg egentlig ikke skulle på, fordi jeg egentlig skulle ha teamet. Så jeg skal på Ole Henriksen-kurs. Vi er ikke så veldig mange. Jeg har vært og handlet litt, bare litt småting. Jeg hadde ikke så veldig god tid inne på butikken før bussen gikk. Men jeg tenker, i morgen skal jeg ta en litt mer sånn ordentlig handling. Jeg har kjøpt dopapir. Ikke fordi jeg er redd for å
Jeg har ikke stokket opp på dopapir, men fordi jeg begynte å bli fri, rett og slett. Og så kjøpte jeg det mest nødvendige, som er Mosell Light. Neida. Bare veldig lyst på Mosell Light, så jeg tenkte nå har jeg vært veldig flink å spise sunt denne uka, så jeg kjøpte det. Og så kjøpte jeg også disse, de er veldig gode, så jeg tenkte å spise det til middag nå. Bare lage burger med brød. Så kjøpte jeg gresk yoghurt. Herregud, det så dyrt. Jeg hadde glemt da hvor dyrt det var. Jeg så det på en måte ikke før jeg betalte, og da bare, oi, hehehe. Men den kostet 50 kroner hele den her. Nå varer jo den i snunnen da, men... Så jeg tror jeg skal spise lage meg mat. Nei, lage meg mat og spise. Og så skal jeg dusje, for jeg må vaske håret. Jeg skulle egentlig gjøre det i går. Skal ta meg et lite glass med Mosell Light. God årgang. Oh yeah, jeg tok begge burgerene i ett brød, sånn at jeg slipper å ta så veldig mye brød. Og så det agurk, pitte litt majones, ketchup, senep, tomat og salat. Jeg drøver å se vlogmas til... Når jeg har funnet en ny YouTuber, så vil jeg bare se alt jeg har lagt. Og det er ikke så lenge siden vlogmas, så jeg ser bare hennes forrige. Det er hun Emma's Rectangle, hvis du var interessert. Så nå har jeg dusjet, faktisk fønet håret. Jeg er veldig spent på hvordan dette kommer til å gå. Altså, tenk hvor mye man kan få gjort hjemme, liksom, når man helst skal være hjemme. Det er jo sånn så bra jeg er en person som er veldig mye hjemme. For det er jo ikke liksom, sånn at jeg tenker om, må jeg være hjemme? Jeg er veldig flink å være hjemme. Men vi får se. Dere vet jo sikkert mer enn meg akkurat nå når du ser det her, fordi at i dag er det torsdag, hvis du ser den dagen den kommer ut. Forhåpentligvis. Så er det søndag. Nei, det er det ikke. Men, nå har jeg slettet Final Cut. Lastet ned iMovie, som jeg redigerte denne på. Fordi jeg hadde redigert nesten hele videoen tidligere i uka. Så fikk jeg ikke åpnet Final Cut engang. Så jeg bare slettet det. La alt inn i iMovie, og nå er det her. Så den kommer på mandag, men det går bra. Det går bra. Det har blitt kaldt igjen. Det er minus 2, og det snør. Jeg var jo så klar for i år. Didn't happen. Hjemme fra kurs. Vi fikk en liten goodie bag. Nummer 1. Pore Balancing Facial Sauna Scrub. Truth Serum. Clean Truth Foaming Cleanser. Og Banana Eye. Åja, nei. Sea Rush Brightening Gel Cream. Det er den nye. Så ja, kanskje vi må ha en giveaway her en gang, så si fra i kommentarfeltet hvis jeg skal ha det. Nå har jeg ikke så mye, for jeg har vært veldig flink å enten gi bort eller bruke opp det jeg har. Men sånn som nå når jeg får ting, så har jeg prøvd det før, eller jeg vet hvordan det er, så jeg trenger ikke en sånn liten prøve eller et eller annet sånt der. Så er det ikke alltid jeg har bruk for det, så si ifra. I kommentarfeltet hvis dere ønsker at jeg skal ha en liten giveaway. Det blir ikke en sånn stor, men... Så her har vi det. Salat med egg, tomat, rødløk, denne babyleaf-greia og agurk. Og salt og pepper. Jeg tenkte jeg skulle ta litt gresk yoghurt med honning til dessert, så derfor er det ikke så stor salat. Yummy! Dessert nummer 2. Appelsin. Etter dette så spiste jeg også potetgull, så unnskyld meg. Så selv om jeg prøvde å spise så sunt, så ble det litt potetgull også. Men det gikk bra. For å gå inn på nettavisen og se om Norge står, om verden står. I går så tenkte jeg faktisk sånn, er det nå jeg skal laste ned Sims på Mac-en igjen og sitte inne og gjøre det hele søndag? Jeg tenkte faktisk på sånn, å det var veldig digg hvis jeg kunne ha det hjemmekontor, men det heter jo vita.no og finnes fremdeles. Nei, finnes allerede. Det var det ordet jeg skulle si. Det virker som det her med nå da... Var det regjeringen? Eller hvem det var som sa sånn, ikke hamstre mat. Det er som å si til en unge, sånn, ikke ta på det der, eller ikke spis det der.
Selvfølgelig blir de å gjøre det, fordi folk Jeg kan ikke snakke om det for å bli så irritert. Igjen, veldig mye change of plans. Skulle egentlig en tur på jobb, men det ble litt endringer fordi at City Nord har andre åpningstider nå. Og jeg skulle bare, ja, masse greier. Jeg tok meg fri, ikke noe sånn permisjon eller noe sånt, men tok de 3 timene jeg skulle være på jobb fri, sånn at når det er så få timer så går det helt fint. Jeg veldig oljet i huden. Jeg har vært hos mamma de har spist, og så dro jeg med pappa og handlet mat. Nå kjøpte jeg litt mer sånn ting som kan, ikke bare mozzarella og yoghurt, men litt mer sånn hverdagsmat. Og nå kommer snart hun mamma og Freya hit, og vi skal gå tur. Det det som skjer. Kom hjem fra tur. Veldig gullig her. La meg bare litt på sofaen, og så sovner jeg. Jeg tror jeg sover i sånn, kanskje 45 minutter, ikke? Jeg så liksom ikke på klokka. Så jeg litt sånn, skjønner jeg ingenting. Jeg var veldig trøtt, så det var egentlig veldig deilig, for jeg hadde bare vært trøtt uansett. Så jeg tenkte jeg skulle vask sminkekostene mine, for det var egentlig noe jeg hadde tenkt å gjøre i går, tror jeg. Går eller foregårs. Det trengs å gjøres for lenge siden jeg har gjort det. Veldig fin himmel her. Look at that. God morgen. Jeg kom på nå, jeg tror jeg sa at jeg skulle vise dere maten min i går, og så gjorde jeg ikke det. Jo, sa jeg det. Uansett. I går, ettermiddag og kveld, så ble jeg skikkelig trøtt og sliten. Så for det første så sovnet jeg på sofaen, noe jeg aldri bruker å gjøre. Og etter det så var jeg bare super, super trøtt. La meg klokka litt før 10, tror jeg faktisk. Men da fikk jeg jo selvfølgelig ikke sove. Så, men veldig deilig, og jeg fikk allikevel sove i ganske mange timer. Nå er klokka 8:30, jeg skal på jobb. Jeg skal faktisk til sentrum i dag. Jeg jobber jo som regel ikke der, men noen ganger så stepper jeg inn der når hun spør. Og det passer egentlig ganske greit i og med at jeg hadde fri i går, så jeg har jobbet i dag. Det er ikke så veldig lang vakt, så det er jo egentlig veldig greit. Jeg har en sånn DAB-radio som slår seg på. Jeg setter på alarmen når samtidig alarmen min går på. Så da jeg hørte på nyhetene, så hørte jeg at Danmark har stengt grensene sine. Det er ganske sånn sykt å tenke på at vi opplevde det her nå. Altså sånn, det her skjer faktisk. Jeg har tenkt på det. Det er sånn, i hvert fall, jeg har ikke opplevd noe sånn her i mitt liv. Det kan jo godt hende at de som bor i land der det... Ja, jeg vet ikke. Ikke at dette kan sammenlignes med krig, men typ sånn unntakstilstander har ikke jeg opplevd i mitt korte liv. Og jeg har funnet ut at jeg kan ikke drive og lese på Instagram og Facebook og alle nettavisene og sånn her om viruset og liksom hva som skjer overalt, fordi at det er så mye nyheter som er laget for at du skal bli litt reddere, føler jeg. Og det trenger jeg ikke. Så lenge jeg hører på WHO og Folkehelseinstituttet, tenker jeg at jeg får med meg det jeg skal få med meg. Og selvfølgelig regjeringen, det de forteller, selvfølgelig. Det som jeg mente var at, kan ikke de bare lese absolutt alle nyheterne, og sånn er det som regel når det skjer negative ting, fordi at alt handler virkelig om det. I hvert fall for min del vet jeg det, at for da blir jeg bare mer engstelig og mer nervøs. Så, men jeg glemte å avslutte denne videoen, fordi på lørdag drakk jeg vin, og på søndag var jeg trøtt. Så jeg lå seriøst hele dagen bare og så på TV og sov mange ganger fordi at kroppen min klarer ikke å drikke masse alkohol. Så, men jeg var ikke ute, jeg var ikke på fest. Jeg møtte en person som vi var bare her. Jeg, ja,
for alle det her som at folk ikke skal få på fest og sånn, det skjønner jeg så, så godt. Og jeg har ikke gjort det heller, selv om jeg drakk alkohol, men det var hjemme i mitt eget hus. Så, ja, ikke noe så veldig mye spennende som skjedde på søndag, så dere gikk ikke glipp på noe. Men tusen takk for at dere så denne videoen. Det, igjen, den kom på mandag, men som jeg sa litt tidligere, så... så... Problemer med redigering, som alltid. Men nå, back to basics med iMovie. Og her tror jeg vi skal holde oss, fordi at jeg har ikke energi til å irritere meg over Final Cut flere ganger. Så vi ses i neste video. Jeg kan godt sende det blir litt flere videoer nå, fordi at jeg har litt mer fritid. Så vi får se. Håper dere har det bra, ta vare på hverandre. Ikke klem fremmede. Og hold deg hjemme. Så mye som mulig. Vi ses. Lite serietips i disse tida, når sikkert veldig mange ser på mye serier og filmer. Jeg så på, begynte på The Good Place på Netflix på lørdag, og så mer på det i går. Veldig sånn lett serie, tullet, ikke noe seriøse greier, og perfekt hvis du egentlig vil se noe sånn her drama, eller tunge filmer, eller tunge serier, eller noe sånt her. Veldig lett, The Good Place, det med hun, Kristen Bell. Love her. Også han, så jeg ikke husker hva jeg heter, men han som var med i Cheers. Så